Hallo, hallo! Da var Rocky-kokken på plass igjen etter ferien, og i dag har jeg et kjempeproblem. Det er vel et velkjent fenomen etter en ferie, men jeg har lært et triks som jeg skal vise dere nå, og da funker egentlig veldig, veldig bra. Følg med nå! Se der, funker så i kula. Det er jo ikke vits i å gjøre det vanskeligere enn det. Det var godt å være tilbake.